Dirigenter, kjære landsmøte. Jeg for frihet, for selvstendighet, for selvråderett og derfor mot et norsk EU-medlemskap. Debatten om man for eller imot EU har pågått i Norge i en evighet. Og jeg synes det virkelig på tide at partiet tar et klart nei-standpunkt til EU. Og det håper jeg at dette landsmøtet også kommer til å veta i løpet av denne helgen. Fra å være et fredsfremmende samarbeid i Europa, så har EU blitt et byråkratisk byråkratisk mastodont bestående av ansiktsløse grå byråkrater i Brussel. Fra å være et fornuftig samarbeid som bygget på gjensidig avhengighet gjennom handel, blir nå nasjonalstatene over hele kontinentet sentralstyrt. EU er ikke lenger det EU i utgangspunktet skulle være, og er ikke lenger et liberalistisk prosjekt som bygger på frihandel. For hadde frihandel vært utgangspunktet, så hadde jeg vært positiv. Men all den tid EU fratar medlemslandene mulighetene for å lage avtaler med andre land utenom EU, så har prosjektet beveget seg over til en sentralstyrt og udemokratisk medlemsklubb, hvor det virker som det viktigste er hva neste direktiv skal inneholde. Jeg er redd for at kun de store selskapene i Norge vil vinne på å gå inn i EU, mens de små og mellomstore bedriftene vil tape. Det er ikke enkelt for en bedrift for 10 personer å forholde seg til et norsk byråkrati, og da er det enda vanskeligere å i tillegg måtte forholde seg til et stort overnasjonalt regelverk. Kjære landsmøte, i det siste har vi sett at EU har prøvd å ta av naturressursene som tilhører norsk kontinentalsokkel. Jeg er redd for at et medlemskap i EU vil bety at hele Europa skal eie våre naturressurser, noe som åpenbart vil være et enormt tap for Norge. Jeg er lei meg for at EU har blitt det det har blitt, fordi ideen er veldig god. Men når denne udemokratiske organisasjonen går ut over alle grenser, så blir det veldig vanskelig å være for. Kjære partifeller, la oss stemme nei til at kontorister i Brussel skal bestemme norsk politikk, og ja til at Norge skal være en selvstendig nasjon hvor vi bestemmer. Norsk politikk skal vedtas i Norge.